Rúgidumstund nummer 3. Hver tjener du? God eller mammon? Du kan spørre tjene øren. Matteus 6:24. Ongen mever kan tjene tvoi mostaren, til at annarkvars vil han heta den øyna og elska hin, eller annars vil han halda seg trætt i øyna og vanvira hin. Tid kunne ikkje tjene gode og mammon. Mammon en pengagoder. Mammon pengar, men i Bibelen merker det også pengar som en goder. De kunne ikke tjene gode og mammon. Til annars vil man heta den øyna og elska hin, eller annars vil man halda seg trætt i øyna og vanvir hin. Det akkurat som at en kone kan ikke være gift ved tvoi med mannen og elska boar. Til gjørligt. Pengar så løsner. Der så kraftmikler og hava slukt tek av teg som elskar deg og tjener døymon, at har tek av hjärsta. Som vi løser her i 4 Timotheus 6, at til at døyge tar søttjenner ut av mengar skærlige gyrnder, tar som tråa være rujger, tar som djeva seg ut i det, og tar vittlast fra trunne. Det spittler hjärsta fullkomlige, så tar færa borste fra øynfall til rødt og sånn og trunne, til nekka perverst, nekka sjukt, nekka som ikke av god i vrøver. Tid kunne ikke tjene god i mammon. Det merker ikke til at man ikke kan øye et hus og det var bare simpelt, altså, bare det som du har tørva og arbeida og kjeipa det som du daglig har bruk for det. Men det det støye som vi øye være av. Vi ber i ferie var, gjev okkon i det akkurat daglige brei. Og King James stender, gjev okkon henda det akkurat daglige brei. Akkurat daglige brei, gjev meg det som jeg har tørva. Vi ber ikke mer enn det. God ikke lov okkon mer enn det. Og Salomon ber også, han ber i annakvart det åretøkken, eller prætikaren, minns på en jo. Han ber god ikke djeva seg for negv, så kunne han glemt god. Og heller ikke djeva seg for løyte, så kunne han banna god. Men han ber god djeva seg til brei som hon tillota. Djeva bare akkurat godt, akkurat nok. Du får for negv, så kan det spittla meg. Så kan du gløyma god. Og det var ut av perioden her som Israelsfolk hei nøgder for negv, altså, at jeg glemte god. Ta skine deg alt glanseit, det var føyt, og jeg ikke bruk for god mor. Men det var ta det var i nei, og var ytla stødd at jeg søkte god, og funnet han atter. Jeg vil heldur hava god, tjamar og nærmer. Og ikke liv i sus og dus, enn at hava for negv ut i verslige og gløyma god. Det sier bare akkurat som Altså hva Guds ord tala klorsta, de kunne ikke tjene god i mammon. Onge mer kan tjene tvoi mostaren, sier Jesus. Sars du til du må skilja det rett. Du tjener ikke mammon bare til at du har et arbeid, og til at du har et hus og en vanlig bil, og sånn at du lever bare. Du har hette det som du bruk for det, og til bare, du er usen høyme, du er nødt til det her. Til ikke at tjene mammon. Hva det så at tjene mammon? Til at mammon øyet ut hjärsta, til det som driver det, til det som du, det sørste tanken du hever når du sovnar. Til rujudømme. Det første tanken du først når du vaknar.
Du ber ikke, du husker ikke om god, du husker bare om pengar. Edla til at du er kristen, men tantraien eter seg inn utuna trygg, så at det eneste du husker om allukavel, og det eneste som du ber om, det eneste som du leser om til pengar, og hvordan du kan bli ryker. Det er ikke kristen trygg. Kan jeg holde Joel Osteen, Kenneth Hagin, og alle hiden, djevelsens fastlæreren. Tid kunne ikke tjene gode og mammon. Hvordan tjener man gode? Og en som tjener gode, hvordan det statsa til menneskene? Jo, det et menneske som god øye hjerte av. Han kallar det, og det et menneske som har et kærløksforhold til god, tjøkken sånn hans av Jesus Krist. Og til Jesus er også god. Men så kallar god til mennesker til å tjene seg, og til mennesker gjør det til å elsker god. God øye til hjerte. Til mennesker er takksamt og vil tjene gode og leva sitt liv for henne. Det vil si at det er at du støyne vid og isen her. Men du kanst ikke tjene gode og mammon. Og han sier det her, han tar om at elska og at halda seg trætt og vannvira. Elskar du mammon, så vil du vannvira god. Og du kanst ikke tjene gode og mammon. Så ikke elska pengar, ikke lett at det var det som driver det. Vær takksamma for det som du hever. Vær nøgtur. Godlig lodje, sama vi nøgtsemi mykjelvinningur. Lås vi her, 4 Timotheus 6. Godlig lodje, vi nøgtsemi. Halleluja. Amen.